En dag skal Herren skaper drømmer møte. Den jord som slektens ondskap har lagt øde. Og det er dommens dag, hvert kne seg bøye. All ære til vår skaper i det høye. Det høres over jorden bitter klage, når Jesus kommer full av kraft tilbake. Det er på dommens dag hvert kne seg bøye. Da lyser korsets merke fra det høye. Det roter seg fort til for oss. Ikke bare på kjøkkenet eller i øverste skuff. Det roter seg til i teologien vår også. Ja, du hørte rett. For det er ikke bare jeg som er teolog. Du er det òg. Du har din egen teologi som er viktig for deg. Noen er trygg og glad i troen sin. Gud er nådig, og han elsker barna sine. Andre har blitt skremt i barndommen. Gud ser deg når du gjør noe galt. Vær ikke for trygg. Disse to teologiene går dårlig sammen. Men i den teologien som jeg har lært, og som jeg leser i Bibelen, har begge en plass, men ikke alene. Og det samme gjelder jo i vår egen hverdagsteologi. Når Gud nærmest blir den perfekte julenisse, som kommer med det vi ønsker oss uansett, da skjer det noe med troen vår. Den blir et slags koselig eventyr, som ikke spiller noen rolle når det virkelig gjelder. Likegyldigheten blir følgesvennen til den troen som gjør Gud til julenisse. Og hvis vi ser på den angsten som gjelder for den fryktelige hevneren, han som kjenner alle våre svik, så er den heller ikke alene. Den går hånd i hanske med den vantroen som handler om at jeg er bare en dritt. Så da kan jeg like så godt være det også. Men da Jesus ble født, sang englene om mennesker som Gud har glede i. Og da Jesus hang på korset, bekreftet han dette dramatisk i sin samtale med de to andre som hang der. Forbryteren som ba Jesus om hjelp, fikk løftet om himlenes rike. Men han på den andre siden, han som spottet Jesus, ble han dømt? Det vet vi ikke. For i våre kilder er det taushet som er Jesus sitt svar til han. Og jeg tenker at den tausheten betyr at dommen er det vi selv som velger. Akkurat det er så krystallklart når Jesus snakker om dommen i Matteus evangeliet kapittel 25 fra vers 13. Jeg var sulten og tørst, og dere ga meg ingenting. Jeg var naken, og dere kledde meg ikke. Jeg var syk og i fengsel, og dere hjalp meg ikke. Himmelkongens dom handler om noe vi har valgt. Noe som har skjedd. Du har ikke delt på
på mat og drikke, på tiden og omsorgen din, valgte du vekk din neste, så valgte du vekk meg. Har du ikke klart for deg hva Jesus sier her, så hent frem din egen Bibel og les det selv. Matteusevangeliet, kapittel 25, vers 13-46. Og selv om det avsnittet handler om dom, så ligger det under hva frelsen handler om. For det er noen små som Jesus må ta seg av. Og den diakonien som vi skal være sammen med ham på, den skal vi ikke bare gi. Vi skal også få den, slik som den røveren som ba om hjelp, fikk det største løftet i hele verden. I dag skal du få være med meg i paradis. Disse Jesu minste små, kan vi få være blant dem? Det er håpet om saligheten. Det er troen, hinsides fornuft og alle regnestykker i hele verden. Velsign oss Gud Fader. Velsign oss Guds Sønn. Velsign oss Gud, du Hellige Ånd. Amen. I den stille, klare morgensol og dagens avløst vær, over soleglad med kveldens milde vind, i den tause midnattstime, over månens blekke skjær, jeg vil lytte etter lyden av hans trinn. Se, han kommer, Jesus kommer, fiken til oss og sommer, for forløsens time kommer, jeg vil lytte etter lyden av hans trinn. Jeg har hørt hans trette trinn på Galileas fjell og vang, og ved Kedon da han gikk i hagen inn. Jeg har sett ham så tung vandre opp til Golgata sin gang, og følt sorgen under lyden av hans trinn. Se, han kommer, Jesus kommer, fikk en tre. Sommer, for forløsens time kommer, jeg vil lytte etter lyden av hans trinn. Se, han kommer, han som alle verdens flokkeløse kan, fledens morgen uten skyer bryter inn. Ja, han kommer for å sette alle ting i rett. Jeg vil lytte etter lyden av hans trinn. Se, han kommer, Jesus kommer, fiken tre varsle sommer, for forløsnings time kommer. Jeg vil lytte etter lyden av hans trinn.